Demonstrerte mot Norges asylpolitikk i 22 byer, gir ikke opp kampen for at barna skal få bli. Mange av dem som var med på NOKAS-ranet kan søke om løslatelse, politiet bekymret. Anders Jakobsen og Anders Bardal sørget for norsk dobbeltseier i Zakopane. God kveld og velkommen til Lørdagsrevyen. I magasinet vårt skal vi møte den første romkvinnen i Europa som er dømt for menneskehandel med egne barn. Hun reiste rundt med barna og solgte smykker på gaten. Hun ble tatt og dømt i Bergen og mener dommen er helt gal. Som jeg crede, pentru că n-am făcut absolut nimic, să fiu vinovată și să stau 2 ani și 4 luni în pușcărie. 22 steder rundt om i landet viste folk i dag sin støtte til de 544 asylbarna som skal sendes ut av Norge. Etter Høyesteretts avgjørelse om å avvise saken til 2-9 år gamle asylbarn har reaksjonene vært sterke. Også flere fra Arbeiderpartiet og SV demonstrerte i dag mot sin egen regjering. Hun kjemper for sin egen fremtid. Hun er 15 år og bor i kirkeasyl i Lillestrøm kirke. I dag vil hun vise at 5 barndomsår i Norge bør telle for at hun skal få bli. Det er litt vanskelig å tenke på fremtiden. Hva er det som er vanskelig med det? Hun er ett av 544 asylbarn som regjeringen skal sende ut av landet. Er det vanskelig? Jeg er skuffet over regjeringen, og jeg er skuffet over at til tidvis klare signaler, som for eksempel fra justisministeren før jul, at de ikke er fulgt opp. På 22 steder rundt om i landet ble det holdt markering til støtte for asylbarna. I dag kom reaksjonene fra folket. Nathan, 7 år, født og oppvokst i Norge, men han skal sendes til Etiopia. Hvordan er det å bo i fakkeltoget i dag? Greit. I Fredrikstad ble det brent juletrær. Også i Vadsø ble det markert støtte. I Oslo holdt blant annet Gunnar Stålseth og Åse Kleveland appeller. Hvert barn er et liv. Mange av disse ungene er født i Norge. De er oppvokst her, de kjenner ikke noe annet land. Og det er helt på et tidspunkt så må man si at nå er det nok. Det var flere av hovedpersonene selv som møtte opp på markeringene. Sarina, som går i 10. klasse, har bare ett ønske. Hva er det beste for deg? Det er å være her. Hvorfor det da? Å være her og la barna få bli, det var også kravet fra de 500 som hadde møtt opp i Stavanger. Og nok en gang gikk en SV-er på talerstolen i protest mot sin egen regjering. Jens, dette er en klar beskjed til deg om at nå må vi legge om den flyktning-asylpolitikken som vi har. Og man sørger for at de barna, de langtværende asylbarna som er i Norge, de må få bli, Jens. SV står ikke alene. Også AUF krever nå omkamp om partiet sin politikk. Vi kommer til å kjempe på årsmøter, på det kommende landsmøtet, og vi vet at vi har mange i Arbeiderpartiet med oss. Veldig mange fylkeslag i Arbeiderpartiet mener at disse barna bør få bli, og mener at det er på høy tid med en regelendring. I Tromsø gikk 700 i fakkeltog gjennom Storgata for å gi si støtte til 10-åringen Hjalda. Hun og mora skal sendes til Moldova, medan faren skal sendes til Afghanistan. Vi skal samle oss for å la Hjalda, Nathan og alle de andre asylbarna få bli. I Tromsø Arbeiderparti støtter de AUF og ber nå partiet sitt snu på landsmøtet til våren. Hun bor her og hun kan ikke sendes ut av landet, ut av Tromsø, uten at disse reaksjonene kommer. Og de må Arbeiderpartiet ta inn over seg og justere politikken og få en forskrift som er tydelig.
Også I dag har det vært uroligheter I Nord-Irland. Konflikten dreier seg om bruken av det britiske flagget I provinsen. Politiet tok I bruk vannkanoner og gummikuler for å skille katolikker og protestanter. De forsvarer det britiske flagget mot nordirske myndigheters forsøk på å begrense bruken av The Union Jack I Ulster. I fem uker har lojalistene protestert, og demonstrasjonene har vært de mest intense siden fredsavtalen I 1998 gjorde slutt på 30 år med vepnet konflikt mellom irske nasjonalister og de britiske lojale. Da lokalmyndighetene bestemte at det britiske flagget bare skal vaie over rådhuset I Belfast på helt spesielle dager, hadde de som føler lojalitet med London fått nok. De mener at det blir tatt alt for mye hensyn til de irske republikanernes ønsker, og frykter nå at det britiske og det engelske synger på siste verset I Nord-Irland, noe de altså motsetter seg. Dette har endt I kraftige sammenstøt, og I dag ble minst fire politimenn skadd. Da om lag 1000 flaggtilhengere begynte å kaste steiner og golfballer på ordensmakten. I Mali mer enn 100 islamister drept I kampene om byen Konna, hevder militære kilder. De islamistiske opprørerne som kontrollerer to tredjedeler av landet kommet på defensiven etter at Frankrike I går gikk inn I krigen på regjeringens side. Franske jagerfly var sist natt sterkt medvirkende da opprørerne trakk seg ut av den strategisk viktige byen Konna. Flere hundre franske soldater skal ha deltatt I kampene det siste døgnet. Den tidligere kolonimakten engasjerte seg på myndighetenes side I borgerkrigen etter en appell fra Malis president. Den franske statsministeren begrunner den raske responsen med at hele regionens stabilitet var truet. La France veut contribuer ainsi à stopper la menace terroriste qui menace non seulement le Mali et l'Afrique mais qui menace aussi la France et l'Europe. Franske myndigheter mener de opptrer I pakt med internasjonal lov etter et vedtak om hjelp til Mali I FNs sikkerhetsråd før jul. Og innbyggerne I Bamako glade for fransk hjelp. Vi vet at aujourd'hui lutter contre ACMI en seul pays ou une seule armée ne peut pas faire face réellement à cette avancée islamiste. Mais le plus important, c'est qu'il y a eu une solidarité internationale autour du Mali et je me réjouis très sincèrement de cette solidarité. Opprørerne har I dag trappet opp konflikten verbalt og truet med at det franske engasjementet vil få konsekvenser for de 6000 franske statsborgerne som bor I Mali. To franske soldater ble drept da en spesialstyrke fra det franske forsvaret I natt forsøkte å befri Dennis Alex, som har sittet som gissel I Somalia siden 2009. Al-Shabaab-bevegelsen har nektet å forhandle om gisslets skjebne. De franske elitesoldatene ankom Bulomarer 10 mil syd for Mogadishu I natt, ifølge den franske forsvarsministeren. La, il a fait face immédiatement à une très forte résistance. Des combats d'une grande violence se sont déroulés, d'une grande violence, au cours desquels, je parle maintenant avec précaution, tout donne à penser que malheureusement Denis Alex a été abattu par ses geôliers. I Sverige har politiet liten kontroll over ransmiljø, men nå frykter sentrale politikilder at miljøet også vil blomstre opp igjen her I Norge. Senere I år kan de fleste som var med på Nokas-ranet søke om løslatelse. Det var det mest dramatiske ranet I Norge noensinne. En aprildag I 2004 slo 11 ranere til mot Nokas I Stavanger. De fikk med seg 58 millioner kroner. Her I hovedstaden I Sverige hadde det vært flere brutale ran på kort tid. En av ranerne ble drepen av politiet. Og det har vært skotvekslinger med automatvåpen på åpen gate. Brutale ran har I flere år vært et stort problem I Sverige. Den tidligere politispaneren var med å pågripe flere av Nokas-ranerne.
Den gången klarte politiet att knäcka ransmiljöet. Det har varit få stora ran sidan. Svenskene har slitt med dette her lenge, og jeg tror det at hvis vi skal snu litt på det, så hadde vi antageligvis hatt det samme problemet i Norge hvis ikke et liv hadde gått tapt i Nokas-ranet i Stavanger. Så den dugnaden som ble gjort av det norske politiet etter det ranet, det har ikke svenskene gjort. I år kan hele ranslaget etter Nokas søke om å bli løslatne, med unntak av David Toska. Det skaper bekymring. Hadde vi ikke tatt Nokas-ranerne, kunne vi også hatt svenske tilstander her i Norge. Det er viktig å holde øye med Nokas-ranerne når de slipper ut fra fengsel. Ran var et stort problem og en stor trussel i Norge frem til vi fikk tatt Nokas-ranerne. Det har nesten ikke vært noen store ran her i landet etter det. Det er alltid grunn til at man må være oppmerksom på personer som har kommet så langt i sin kriminelle løpebane som Nokas-ranerne har vært. I Bergen fikk et hus omfattende ødeleggelser under en brann i dag tidlig. Seks personer ble husløse. Det tok brannvesenet en time å få kontroll over brannen, og en brannmann fikk lettere skader under slukningsarbeidet. De som bodde i huset var bortreist. Politiet i Oslo leter etter en eller flere brannstiftere. En brennende gjenstand ble kastet inn gjennom et vindu i en bolig like ved Kampen kirke i natt. Det skjedde kun få minutter før en bil begynte å brenne like ved. Et vitne har fortalt at han så en mann løpe fra stedet. Ingen er pågrepet. I løpet av januar vil regjeringen trolig gå inn for å stenge nordmenn ute fra fildelingstjenester som Pirate Bay. Ren sensur, mener teknologieksperter. Les saken og diskuter på nrk.no. Han skaper heftig debatt om innvandring og kultur og elsker å provosere. De lever under trusselen om å få sparken og må alltid være klare til å flytte. Og delfin med protese er blitt verdenskjent og inspirerer funksjonshemmede barn. I fjor ble 38 år gamle Mirela Mustata som den første romkvinnen i Europa dømt for menneskehandel med egne barn. Hun reiste rundt sammen med dem og solgte smykker slik romfolk har gjort i generasjoner. Lørdagsrevyen har besøkt henne i Bergen fengsel og barna hennes som nå bor alene i Romania. Să mă creadă, pentru că n-am făcut absolut nimic, să fiu vinovată și să stau 2 ani și 4 luni în pușcărie. Și vreau din suflet ca oamenii care mă aude, care mă înțelege, care știe tradițiile țigănești, să mă creadă, pentru că n-am făcut absolut nimic. En enke som har gjort alt hun makter for at barna ikke skal sulte. Eller en menneskehandler som har tvunget barna sine til å stjele, tigge og selge smykker på gata. Det siste mente Bergen tingrett og dømte henne for grov menneskehandel. Tot ce am putut am făcut, m-am dus singur în străinătate. Am luat-o să o protejesc, să o crotez. Når vi møter 38-åringen, har det akkurat blitt 2013. Trebarnsmoren håper dette blir året alt snur. Året det norske rettsvesenet vil tro henne. At hun frifinnes i ankesaken og kan reise hjem. Și aștept, rad până la final. Și vreau să merg până la final cu toate, cu tot ce mi s-a întâmplat. Prima poză este Cassandra, Bobby, Arabu. Da, mă uit fiecare zi la ei și plâng. Nu știu. ...250 mil unna Bergen fengsel ligger Kaineni Mari. Landsbyen Mirela Mustaza kommer fra. Her bor det kun romfolk. De utgjør hoveddelen av Romanias fattige befolkning, og de fleste lever i slike landsbyer. De kommer lipsøste foarte mult de acasă, lipsøste mult de tot, înțelegi? Și e foarte greu fără maică. Arabu var 15 år da moren ble arrestert i Norge. Han har måttet klare seg alene i Romania. Nu e adevărat că maica mea ne punea pe noi sau că ne maltrata sau nu e adevărat nimic.
La noi la țigani așa este la noi în familie. Că nu vreau să muncesc mai maică, mi-au ajuns și eu pe maică mea și fratele meu pentru că nu vreau să muncesc mai. Și așa noi ne muncim, noi fiind de minele, simplu. Ui, inele și așa e din moș strămoș de sute de mii de ani. Han har sluttet på skolen, selv om han bare 17 år. Etter at moren ble fengslet, har han ikke penger til skoleskyss. Han får heller ikke jobb noe sted. Nu suntem psigani, înțelegi? Noi suntem altfel, nu prea avem școală cât trebuie, chestii și nu ne angajează oricine. Și când aude că suntem țigani, nu. În România nu poți să te angajezi dacă ești țigan, pentru că nu te angajează. I 2010 ble et rumensk reisefølge pågrepet i Bergen. Alle var i slekt. To år senere begynte rettssaken. Politiet mente de voksne utnyttet barna. De er utnyttet fordi at de er i en sårbar situasjon, og de er blitt satt til å gjøre arbeidsoppdrag, kriminelle arbeidsoppdrag, som stjeling og salg av falske gullvarer, altså ved bedragerier. Det er utnytting for å skaffe til veie penger for de tiltalte. Mirela Mostaza, hennes eldste sønn Bobby og fire andre slektinger ble tiltalt i norgeshistoriens største menneskehandelssak. Rettssaken gikk over 12 uker. 130 vitner var innkalt. Er dette menneskehandel? Slik vi vurderer det, så er det ikke menneskehandel. Dette er sigøyneres tradisjonelle måte å leve på. Hvor de tar med barna sine ut og reiser. De selger gull og de tigger penger som går inn i fellesskapet. Dette er ikke utnyttelse. Eksperter på romkultur forklarte i retten at de mener det ikke er menneskehandel når romfolk reiser i familiegrupper med egne barn eller svigerbarn og selger smykker. Selv om barna deltar i salget. En ekspert kalte saken en stor kulturkollisjon. Bergen tingrett var uenig. Retten mente barna var i Norge ufrivillig, og at de ikke hadde mulighet til å komme seg ut av situasjonen de var i. Alle de seks tiltalte ble dømt i fengsel. Det er en helt unik sak. Dette er, så langt jeg kjenner til, den eneste saken i Norge, men også i Skandinavia og i Europa, av en slik karakter, og hvor man er domfelt. Ingen ønsker vel et samfunn hvor den enkelte får lov til selv å definere hva han anser som kriminelt. Og så skal man da gå fri en straffeforfølgelse fordi at man selv anser det ikke som kriminelt. Ingen ønsker et sånt samfunn. Og romfolket får forholde seg til norsk lovgivning når de er i Norge. Kvinnene anket, Bobby og de to andre mennene vedtok dommen. Bobby har sonet ferdig og er nå tilbake i Romania. Han sier han er uskyldig, men ikke torde anke. Han måtte komme seg hjem fortest mulig for å ta vare på datteren. Hallo? Maica mea, da! Det er Mirela. Hun ringer hjem et par ganger i måneden. Også Isabella vil snakke med sin svigermor. Kvinnen som er dømt for å ha utnyttet henne. Dette skulle vært historien om Mirela Mostaza sin kamp for å bli trodd på og frifunnet i lagmannsretten. Om hvordan en høyere domstol skulle avgjøre om det å ta med egne barn til Norge for på ulike vis å skaffe penger til familien er straffbart, eller om det bare er en del av romfolkets årelange kultur. Men i Bergen fengsel har noe skjedd etter at vi besøkte henne. Rett før ankesaken, som skulle begynne på mandag, ombestemmer Mirela seg. Hun trekker anken. I dag gjorde de to andre dømte kvinnene det samme. Derfor blir det ingen ankesak. Hun har ingen tro på at hun får en rettferdig rettegang. Og nå velger hun heller å måtte leve med den dommen som hun mener er dypt urettferdig.
Om en måned kan Mirela reise hjem til Romania. Da er dommen ferdig sonet. En ny rettssak ville tatt lang tid. I tillegg hadde hun risikert enda strengere straff dersom kampen for frifinnelse ikke hadde ført frem i ankesaken. Mirela sier hun ikke orket tanken på nye måneder innesperret langt unna familien. Jeg kjenner jo en uro og opplever det som skremmende at denne dommen skal bli stående, og er urolig for hvilken presedens den skal få for senere saker. Når Mirela snart kommer hjem til landsbyen hun bor i, venter ingen jobb. Selv om hun er dømt for menneskehandel, må hun snart reise ut av Romania for å skaffe penger til familien. Barna kommer til å bli med henne. Det er sånn romfolket lever. Noen frykter at typisk norske skal bli borte med romfolket og innvandrere. Ikke min kulturminister, skrev Jon Hustad om Hadia Tajik, og utfordret kulturministeren til å definere norsk kultur. Siden har debatten rast og skjellsordene haglet. Journalisten, kommentatoren og vi mange si provokatøren Jon Hustad er vår lørdagsgjest. En del av meg skulle ønske at jeg ble oppfattet som en snillere og mer vennlig person enn jeg ble oppfattet, men på annen side sett så vet jeg jo at synspunktene mine er kontroversielle. Brun, rasist, sprer fremmedfrykt. Jon Hustad er fortsatt ikke ute av nyttårsstormen. Den etter hvert famøse kronikken i Aftenposten satte ny rekord i avisas kommentarfelt. Det får vi håpe, men først må vi slutte med å dele ut det norske passet som det skulle være godteposer. Det er jo rein og skjær tåk. Mange mener at dine holdninger er jo hører godt hjemme der. Ja, det er godt mulig, men det er greit å formulere like godt som jeg. Men nå subsidietoppen, som denne veka handler om økologisk landbruk. Det har gått noen måneder siden Norges første høyrevridde talkshow på TV 2. Ikke alle vet at den mørkeblå bråkebøtta er tidligere Klassekampens journalist, norsklektor og kjører elbil. Han langet ut mot statlige subsidier på TV, men lever også godt av dem selv. Avisen han jobber i får over 4 millioner kroner i statsstøtte. Jon Hustad er også på subsidietoppen, men nekter å svare kort på om det er et paradoks. Du har på spørsmålet da. Jo, det er det jeg holder på med. Hva vil du ha et kort svar der jeg sier at ok, jeg ser det et paradoks. Sorry, du vann. Nei, det er ikke sånn det funker. Men det er jo et paradoks, er det ikke det? Ja vel, hvis du insisterer så vil du ha meg til å si at det er et paradoks. Jeg er ikke enig. Det er umulig i Norge å ikke forholde seg til offentlige penger og statens penger. Og det gjelder også Jon Hustad? Ja. Og jeg er sikkert et underskuddsforetak når jeg går i min grav. Underskuddsforetak er også noe han gjerne beskylder andre for å være. Opphavsmannen til nyårets heftigste debatt om hva norsk kultur er, skal være med oss til stridens kjerne, Grønland, Oslos mest flerkulturelle bydel. Men mener du Grønland ikke er norsk nok? Nei, det er hverken norsk eller ikke norsk. Det er blitt en oppsamlingsplass der du får tydkatt og langs Akerselva får du kjøpt narkotika og jeg skal bare ha vann. For det er de brede penselstrøkene mot hele innvandrergrupper han har fått mest kritikk for. At det er kulturelle forklaringer bak samfunnslønnsomheten til somaliere, tamiler eller pakistanere. Nei, vi vet jo alle at det er forskjeller på kulturer, og kulturer manifesterer seg på ulikt vis i ulike samfunn. Så da mener du at og det er litt kjedelig med den norske samfunnsdebatten, at det er det som et par barn vet skal ikke være lov til seg. Uten filter er han i hvert fall. Få svarer like ærlig på spørsmålet om de trives mens kritikken hagler. Alle er jo forfengelige, alle liker jo oppmerksomhet. Og jeg skal være mann nok til å innrømme at jeg liker oppmerksomhet. Jeg liker å bli sett. De grå massene går i hanemarsj bak Jon Hustad, sto det i Aftenposten denne uka. Hjemme i Asker er det som regel en litt mindre følgeskare. Hvis man skal beskrive Jon med tre ord, så er det snill, sårbar og morsom.
Og det er klart at sårbarheten den merkes jo også i denne ensomhetssituasjonen hvor det er så mye oppmerksomhet. Men klart han er ikke noen taktiker, han kunne aldri vært politiker. Vi skal ha slips til denne jakka her, hva du vil anbefale? En elefant i porselensbutikken er kanskje mer treffende. Og kanskje nettopp derfor har debatten i NRK vært på tråden. De vil ha ham i studio. For kranglefanten uten filter venter ny opptreden under lyskasternes livgivende varme. Brun slips? Det er ikke det. Passer noe for en mann som blir anklaget for å være brun. Har du nerver, eller? For i kveld? Ja. Nei. Jeg har ingenting å ta opp. Ingenting å ta opp? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi jeg allerede blir oppfattet som så usympatisk at jeg må jo være virkelig elendig i kveld for å fremstå som enda mer usympatisk enn jeg blir portrettert som. Til Litteraturhuset i Oslo for å diskutere hva norsk kultur egentlig er. Men Arbeiderpartiet sender ikke Hadia Tajik for å møte Hustad til debatt. De sender Jonas Gahr Støre. Og når rødlyset kommer på, sier han at han angrer på den overskriften. Den som lød «Ikke min kulturminister». Herregud og fader, det var jo tabbe. Jeg innser det nå. Det ble for mye. Nå angrer du? Ja, nå angrer jeg. Jeg tror ikke jeg har gjort innvandringsdebatten en tjeneste. Jeg tror at flere nå er nervøse for å uttale seg enn før jeg skrev denne kronikken. Ja. Det er ikke kjekt for unge å ha en far som er et dårlig menneske. Og når mange påstår det, så får jo det effekt. Fotballtrenere har en uforutsigbar jobb. De vet aldri om de får bli i år, måneder eller i verste fall bare uker. Får de ikke resultater, sparkes de over natta, og det fører til stor usikkerhet også for familiene deres. Og det er grunnen til at mannen vi nå skal møte valgte å avslutte trenerkarrieren. Hei, Magnar. Hei. Er du nervøs? Jeg er alltid nervøs når jeg har vært og pratet med direktøren. Nilsen må gå etter 18 måneder i jobben. Sparken. De kamper er ute. Farvel. Tusen takk for meg. Kjendis tilbake i hjembyen Tromsø. Se her, for en flott fyr. Jeg liker så. Flott at du har fått så rett. Jeg synes ikke det var fint. Den sparkede brandtreneren Steinar Nilsen på vei mot en helt ny hverdag. Han er under opplæring og klar for et nytt yrke. Jeg gleder meg veldig til å starte opp, i hvert fall. Du sier Gøril hjemme, er jeg fornøyd? Og... Hun er veldig fornøyd. Det er klart, fotball har jo preget livet vårt i alle år, mens jeg har kjent han, Steinar. Så det vil jo være rart å ikke være i det lenger. Men samtidig så er jeg veldig, veldig glad for å kunne ha han Steinar hjemme nå, fremover. Det å kunne ha et vanlig familieliv blir jo fantastisk for oss. Steinar Nilsen skal ta oss med til sin tidligere arbeidsplass gjennom mange fotballsesonger, før han valgte et vanlig familieliv. Har du lekse til i morgen, vet du det? 40-åringen startet sin lange fotballkarriere i Tromsø. Har du noe mer igjen? I TIL ble han cupmester før han ble proff i Milan og deretter Napoli. I gangene på Alfheim stadion har han gått mye. Det var her han var trener før han dro til Bergen for å trene Brann. Det ble et kort opphold. Norske og utenlandske trenere sparkes over natta. Det bare forteller at bransjen er blitt ekstremt kynisk. Den er kun opptatt av resultater. Tar egentlig ikke bare på mennesket oppi det hele, eller familien. De tenker én ting. Resultatene må komme først, og så får mennesket komme i en annen fase. På Handelshøyskolen BI i Oslo har tre ledelsesforskere møte. De som begynner å sparke og hyre og sparke og hyre, de er inne i en dialog som er helt fjernet fra profesjonaliteten i dette her. De har analysert Norsk Tippeliga gjennom flere år og funnet det samme som utenlandske forskere. Det hjelper ikke å sparke fotballtreneren etter noen få dårlige kamper. 15 kamper på rad med den dårligste utviklingen man har tenkt seg, det er ikke nok. Man må ha noe verre eller noe annet. Ja, en sesong er det vi sier. Hei, vennen! Er du klar for å dra hjem nå? I Tromsø-barnehagen skal minstemann i familien Nilsen hentes. Oi. Arbeidsdagen er slutt for miljøterapeut Gøril Nilsen.
det var fint. I motsetning til tidligere, da mannen alltid var opptatt med fotball, er hverdagen nå annerledes. Dette var jo pappa. Når du er trener, så er du opptatt med det 24 timer i døgnet. Og det er jo det som er ulempen for familien, da, ikke sant? Så det, det er vel den største utfordringen, sånn som jeg har sett på det. Skal vi dra og hente han Daniel? Som er fjerdemann i familien Nilsen. Sånn, da er vi klar. Kan du bære sekken din? Familien er tilbake i huset de leide ut mens de var i Bergen. Før de dro dit var Gøril Nilsen redd for at mannen fort skulle bli en i den lange rekken av sparkede trenere. Hun vet godt hvor stort presset er hvis seieret uteblir. Vi var jo nesten akkurat kommet inn i rutina der nede og kommet oss på plass i både barnehage og for meg i en ny jobb. Da. Så det var jo veldig vanskelig da, og tøft. Pappa, hva skal jeg lage til middag? Pizza. Her, det er håret. Hva er det? Tilværelsen med å føle seg som aleneforelder er over. Fra mandag får Steinar Nilsen normal arbeidstid som salgssjef på hotell i hjembyen. Det blir veldig godt. Det blir en ny epoke i livet vårt. Så det gleder jeg meg veldig til, og guttene også. Og ikke minst han Steinar. I Florida har en delfin blitt det store trekkplasteret for et kombinert akvarium- og sjødyrhospital. Historien hennes er blitt film og inspirerer funksjonshemmede barn over hele verden. En trener og hennes elev. En delfin som ble reddet fra den sikre død, og som i dag har lært seg å vinke med en finne. Dette er historien om inspirasjon og sterke bånd som kan oppstå mellom dyr og mennesker. Om det å trene for et nytt liv. She is very easy to work with. She's a lot of fun and she's eager to hang out with us, which is a huge thing. You want her to be an active participant in her medical maintenance. 7 år tilbake i tid. En forkommen delfinbaby reddes etter å ha fått viklet inn halefinnen i en krabbetein utenfor Floridas kyst. Skadene er så store at delfinen mister hele halefinnen. Delfinen fikk navnet Vinter, og det er først når man følger ryggraden nedover man ser at den ikke er som alle andre delfiner. She was able to overcome the most dire of circumstances, was able to learn to swim on her own and then learn to swim again with the use of the prosthetic tail. En spesiallaget kunstig halefinne gir Vinter daglige økter med tilnærmet normalt delfinliv. Et kunstig bevegelsesledd som har gjort henne til en verdensstjerne. I fjor gikk hun til filmen, basert på sin egen livshistorie med hovedrolle i spillefilmen The Dolphin Tale. He can swim actually really well, and in the movie he had to go side to side, and now he can turn and just swim and stuff like that. Dette er altså Vinter, den eneste delfin i verden som har protese. Og denne delfinen har blitt en inspirasjonskilde for mange barn i både USA og andre steder i verden, som enten har mistet en arm eller et ben, og som nå også må bruke protese. De skriver brev til delfinen Vinter. Delfinen er blitt det store trekkplasteret på det kombinerte akvariet- og sjødyrhospitalet. Som i spillefilmen trener Vinter fortsatt med flytemadrass for å stimulere halemusklene. Handicappede barn er blitt inspirert, og den erfarne delfintreneren imponert. But what amazes me is the people that come here inspired by her. That's opened up my eyes to just how powerful the idea of her story is to people. So it's been a great experience, once in a lifetime experience as a trainer. Og den haleløse delfinen er blitt en publikumsmagnet som har lært seg å posere foran kamera i sitt eget basseng her på Floridas vestkyst.
Spillefilmen om delfinen Winter hadde premiere i Norge tidligere I år under titlen Gutten og delfinen. Morgan Freeman spiller mannen som skapte den kunstige halefinen. Og sporten nå, det har gått fra nedtur til opptur for de norske hopperne. Ja, for etter at de skuffet stort under gårsdagens lagkonkurranse I Zakopane, slo de norske hopperne hardt tilbake under dagens renn I Polen. Anders Bardal vant onsdagens renn I Wisla og var femte mann I Zakopane etter første hoppet på 132,5 meter. Dette et meget sterkt hopp av Bardal! Dette utrolig godt av Bardal I en av hans favorittbakker! 132 meter og foreløpig ledelse før andre mann etter første omgang, Anders Jakobsen, satt ut for. Så langt ser det veldig bra ut også for Anders Jakobsen! Oi, Anders ustømmen holder seg på beina, og han lang der, Anders Jakobsen! 131 meter og I tet. Så kun en mann igjen på toppen, hjemmefavoriten Kamil Stock, eneste som kunne frata Norge seieren. Ja, det blir nok jevnere enn som så, 127 meter! Og det holdt ikke for polakken, dermed dobbelt seier til Norge for første gang denne sesongen. Anders Jakobsen, gratulerer så mye! Takk, takk. Det var en fantastisk norsk dag og en fin kontering fra I går. Ja, ikke sant? Dere har jobbet for dere og med på å spolere litt den polske festen her. Hvordan det? Nei, vi hadde ikke noe lyst til å spolere nå. Her I Polen så vi godt likt, og folk glad I oss nordmenn. Altså. Jeg tror det gikk greit, så det at Kamil var på pallen I dag, det var viktig. Ja, etter å ha slått alle medaljekandidatene på dagens 1500 meter, Sverre Lunde Pedersen nå favoritt til å ta sølv I Allround EM. Det mener nederlendernes trener. For mesterskapet går over all forventning for førsteårssenioren fra Os. Sverre Lunde Pedersen inne I sitt første år som senior, men går som en veteran. Og som en het kandidat til EM-sølvet etter tre av fire distanser. Jeg tror Sverre den mann. For going for silver. Han den sterkeste nordmann I dette mesterskapet. 20-åringen fulgte opp gårsdagens tredjeplass på 5000 med en sterk tredjeplass på 1500 I dag I par med Håvard Bøkko. Kun 700-deler fra seier og raskere enn alle medaljekonkurrenter. Det var en veldig bra 1500 for min del I forhold til de, så jeg tar hele tiden inn på at det var 10000. Jeg tror jeg kan gå bra også, så det gleder jeg meg til I morgen. Kemkurs tviler på at eleven Jan Blokhuisens forsprang på ett sekund, og Bøkkos forsprang på tre sekunder holder på den avsluttende 10.000 meteren. Jan is a little bit off. He's not as good as two weeks ago. And Bøkko, I don't know, I was disappointed with this 5K in his race with Sven. Som førsteårssenior, det går bra det her. Ja, jeg innfri mye godt innenfor målet mitt som var topp 5, og kan ende opp medalje, det ganske sykt. De norske skiskytterherrene har ikke vunnet en sprint siden Nove Mesto for ett år siden. På dagens sprint I Ropholding ble det nok en gang avgjørende på standplass for Norges beste. Tarjei Bø med start nummer 3 var første nordmann ute I løypene I Ropholding. Og han leverer varene på standplass, med fullt, her på liggende og stående skyting, og kjemper med Emil Hegle-Svensen. Som puster seg klar før starten, og burde kanskje pustet en ekstra gang før stående skytingen, for det blir en bom totalt på Trøndalen. Farten I sporet likevel upåklagelig, og han 6 sekunder foran Bø I mål. Jevgenij Ostjogov en av de som skjøt fullt, og går inn nesten 17 sekunder foran Svensen. Men verdenscupleder Martha Forkad, som også skyter feilfritt her på stående, går også raskest av alle, utklasser feltet og vinner sin 17. verdenscupseier, den første I Ropholding. Svensen blir nummer 4, mens Lars-Helge Birkeland imponerer med 2 fullhus og 6. plass, Bø blir nummer 7. Og I morgen det tross alt søndag og jaktstart. Det blir ikke den helt store norske dagen I langrennssprinten, men en løper leier en god søknad med tanke på VM-billett. To nordmenn og to svensker I kamp om seieren I Liberec. Paul Goldberg på jakt etter sin første verdenscupseier, men svenskene ble for sterke. Og de seiler forbi Paul Goldberg når de gjenstår 25 meter. Og det blir dobbelt svensk. Det blir Theodor Pettersson foran Emil Jønsson. Og Paul Goldberg Brandstad bare 4. Nå satser Goldberg både på VM-plass og VM-medalje. Nå viser jeg I dag at jeg god nok for en medalje på en god dag. Da. Så jeg håper å kunne ha en stigende formkurve utover vinteren. Og VM selvfølgelig hovedmålet. Storslalom I Adelboden. Aksel Lund Svindal ble beste nordmann på 6. plass.
Det ble en dramatisk kamp om seieren. Verdenscupleder Marcel Hirscher fra Østerrike I duell med amerikaneren Ted Ligeti. Og så det ødelagt! Og så det ødelagt for Marcel Hirscher. Der ser vi hvordan det kan skje helt plutselig. Ligeti tok dermed en klar seier, mens Hirscher bare ble nummer 16 og nå 26 poeng foran Axel I verdenscupen. Dramatisk I hoppbakken I Hinterzarten. Hjemmefavoritten Daniela Irasco falt og pådro seg en meniskskade og kan nå miste VM. Anette Sagen igjen best av de norske jentene på sjette plass. Vant gjorde Sarah Hendriksen fra USA. Det ble målløst for Norge I treningskampen mot Zambia. Erik Huseklepp hadde en kjempesjanse mot slutten, men lobben havnet på nettaket. Kampen mot de regjerende afrikanske mesterne endte 0-0, og det var landslagssjefen fornøyd med. Vi kunne kanskje håpet på å skape litt mer selv, men vi har kampens største målsjans, og vi ikke helt ufarlige, men alt I alt så jo 0-0 et ganske greit resultat ut fra det som skjedde, og det ganske imponerende når man tenker på hva vi møtte, og hva vi har å rutte med av unge, urutinerte spillere. Elise Thorsnes og Leni Larsen Kaurin skåret da Norge vant 2-0 over Sør-Korea I en fotballturnering I Kina I dag. Dermed fikk Even Pellerud en god start som landslagssjef. Vi skal få værvarslet og se at folk de fleste steder I landet får det omtrent som de har hatt I dag. Ja, det ingen store endringer på gang med det første I hvert fall. Og det har vært mye pent og kaldt vær I Sør-Norge også I dag. Mens det har vært mildvær og byger I nord. Og høytrykket over Sør-Norge det holder stand også inn I morgendagen. Mens det fortsetter med pålandsvind og bygevær I Nord-Norge. Vi skal se på detaljene for morgendagen. Og det blir av og til frisk bris på Spitsbergen. Og det blir delvis skyet og oppholdsvær her. I Finnmark og Troms så blir det perioder med kuling I Finnmark, særlig I Øst-Finnmark. Ellers så blir det snøbyger, til dels sludd og regnbyger I ytre og lavereliggende strøk I vest. I Nordland så blir det etter hvert økning til frisk bris eller liten kuling I utsatte steder. I de sørlige områdene så blir det stort sett oppholdsvær og I indre strøk stort sett pent vær. Videre nordover så blir det bygevær, sludd og snøbyger I indre og høyereliggende strøk. I Trøndelag og Møre og Romsdal så blir det opp I frisk bris på kysten, og ellers så blir det fortsatt mye pent vær, men det kan nok være perioder med mer skyer I de ytre strøkene, også områdene nord for Trondheimsfjorden får perioder med mer skyer. Så det uttrykt for enkelte snøbyger I ytre Namdalen. Vestlandet sør for Stad får stort sett pent vær I morgen, men utover dagen så blir det vindøkning, og det blir også perioder med mer skyer langs kysten. Fjellet I Sør-Norge og Østafjells får også mye pent vær I morgen, men også her så blir det periodevis mer skyer langs kysten. I resten av Europa så det lavtrykk og ustabilt vær mange steder, og det kaldt vær I nord med minusgrader mange steder. På mandagen så får Spitsbergen stort sett pent vær. I Nord-Norge så blir det stort sett opphold og til dels pent vær sør I Nordland. Videre nordover så fortsetter bygeværet, men det blir etter hvert stort sett oppholdsvær I Troms. I Sør-Norge så fortsetter det med mye pent vær, men I de sørligste områdene så blir det nok noe mer skyer. Kan også komme litt spredt snø I disse områdene. Og på tirsdagen så det litt spredt snø I sør-øst. Nord på Østlandet og på Vestlandet og I Trøndelag så fortsetter det med pent vær. I Nord-Norge så blir det stort sett oppholdsvær, til dels pent vær sør I Nordland, etter hvert også I Finnmark. Spitsbergen får opphold, men etter hvert kuling og litt snø. I denne sendingen har vi sett det har vært markeringer på 22 steder der folk har støttet de 544 asylbarna som skal sendes ut av Norge. Også flere fra AP og SV demonstrerte I dag mot sin egen regjering. I søndagsrevyen skal vi til et Belfast på bristepunkt. Vår korrespondent har tilbrakt uka sammen med demonstrantene som I 40 dager har protestert mot at det britiske flagget fjernet fra rådhuset I byen. Hvorfor skaper et flagg så mye sinne og vold? It's chipping away of our Britishness and we don't want it and we're not going to stand for it anymore. Det I morgen. Lørdagsrevyen slutt. Takk for følge. Ha en god kveld.